Hei, og velkommen til informasjonsfilm for uke 16. Da det faktisk bare 5 uker igjen av dette studiet. Og endelig frist for levering, det jo 24. mai klokka 14.00. Denne uka så jobber mange med å gi medstudentvurdering. Og den skal leveres i løpet av uke 16 på video. Veldig mange av dere har allerede gjort den oppgaven, og så gjenstår det bare å ønske lykke til de resterende av dere. Nå kan jeg også fortelle at alle oppgaver nå vurdert, også peer-to-peer i digital dømmekraft, som dessverre kom for sent tilbakemelding på grunn av sykdom. Vi ønsket jo at dere skulle oppleve på kroppen videotilbakemelding før dere skulle gjøre det selv. Men noen av dere var så raske at dere ga videotilbakemelding før dere fikk et eksempel fra oss. Vi kan jo nevne at videotilbakemelding noe som vi har veldig troa på. Du snakker 4 ganger raskere enn du skriver, og det blir mer personlig. Og nå har mange av dere også fått prøvd dette selv. Så vil jeg minne dere på at de av dere som ønsker å gå opp til ny utsatt eksamen i sammensatte tekster, så vil jeg minne på at fristen for å melde seg opp 16. april, og fristen for å levere ny eksamen, det 19. april. Så har vi fått tilbakemelding på at noen kanskje litt forvirret i forhold til disse eksamensmappene. Dette studiet inneholder jo 3 eksamensmapper. Der eksamensmappe 2 sammensatte tekster, vurderes gradert karakter, og eksamensmappe 3 flipped classroom. Enkelt forsalt så kan vi si at eksamensmappe 1, det de resterende oppgavene. De vurderes bestått, ikke bestått, og av og til kan det kanskje være litt vanskelig å forstå hva som hva, fordi at Canvas har ikke betegnelsen bestått, ikke bestått. De har betegnelsen godkjent, ikke godkjent. Men alt annet av innhold, multiple choice oppgaver, peer review, alle enkeltoppgaver som skal leveres, de vurderes av sensor til bestått, ikke bestått, og så må man bestå alle komponentene i eksamensmappe 1. Da håper jeg det var klargjørende. Eksamensmappe 1 med alt innhold, det skal også være levert fredag 24. mai klokka 14.00. Så står jo påska for døra, og mange begynner å jobbe med eksamensoppgaven i Flip Classroom. Jeg tenkte jeg skulle gi noen tips til dere i forhold til den oppgaven. Dette jo en eksamensoppgave som et undervisningsopplegg. Det gir av og til noen utfordringer i tankemønstret, fordi man tenker at ja, skulle jeg gjort dette med min klasse, så ville jeg gjort sånn og sånn og sånn. Og det skjønner vi veldig godt, men i og med at det først og fremst en eksamensoppgave, så blir det noen ting som blir litt kunstig. For eksempel det at du skal utvikle alt innholdet i denne eksamensoppgaven selv. Eksempel, skulle du undervist et tema, så kunne du jo gjerne gått ut og lånt noen filmer ut på YouTube. Men i denne oppgaven, da må du lage alle YouTube-filmene, eller filmene du bruker i undervisningen selv. Tekst du lager skal bruke, så må du skrive den selv. Du kan ikke altså ta boka. Men forstå meg riktig, skal du lage en undervisningsfilm, så kan jo kunnskapsgrunnlaget du lager den filmen være basert på boka, for eksempel, eller et annet type pensum. Men her det jo veldig mye at undervisningen skjer på video, og så kommer man på skolen, og så jobber man med disse digitale oppgavene, som en viktig del av denne eksamensoppgaven. Så får vi også mye spørsmål om omfanget av eksamensoppgaven. Det står i eksamensteksten at ditt undervisningsopplegg skal erstatte 3 timers tradisjonell undervisning med tilhørende lekser. Dette jo litt sånt ullen begrep. Hva 3 timer med lekser? Noen har ikke lekser og så videre. Det her jo en mulighet for deg til å på en måte definere selv. Så hvis du argumenterer godt for dine valg, så kan man variere størrelsen på dette her. Men et supertips fra meg, ikke lag et for kort, for lite undervisningsopplegg. Det ofte noe sensor reagerer på. Han tenker på
Hvor mange timer har egentlig studenten brukt på denne eksamensoppgaven? Vi anbefaler at du gjennomfører dette Flipped Classroom-undervisningsopplegget på elever, men det jo ikke alle som har tilgang til en klasse, da man for eksempel lærerstudent, så dette ikke noe absolutt krav. Tanken med å foreslå det at man kanskje kunne få litt erfaringer til refleksjonsvideoen og være selvkritisk til eget opplegg, det tenker jeg må bare være positivt i refleksjonsvideoen. Vi jo ute etter at du reflekterer over dine erfaringer. For deg som lærerstudent, kanskje kontakte en praksisskole, en skole du har vært på tidligere, og spør om du kan få gjennomføre undervisningsopplegget ditt. Det kan nok være et sterkt kort i forhold til refleksjonsvideoen. Min klare anbefaling å ta utgangspunktet i vurderingskriteriene når du skal lage oppgaven. Jeg ville si det så sterkt at du kanskje faktisk deler inn refleksjonsvideoen i kapitler der du svarer på de forskjellige vurderingskriteriene. Men det altså helt opp til deg hvordan du legger opp refleksjonsfilmen, men pass på at du svarer på alle vurderingskriteriene som sensor sitter sikkert og sjekker og vurderer hvor godt du klarer å implementere i din besvarelse. Og til slutt så det sånn at mange lurer jo veldig på hvordan det når jeg lager den oppgaven. Men hvis du blar deg litt videre etter selve eksamensoppgaven, her det forresten en forklaring av hvordan du kan bruke referanser, men så kommer det etter hvert her, så kommer det et eksempel på tidligere gode eksamensbesvarelser. Så hvis du ikke helt vet hvor landet ligger så kan det kanskje være en idé å gå gjennom og titte på hva andre studenter har gjort for tidligere i forhold til å gjøre den oppgaven. Da gjenstår det bare for meg å ønske god påske og lykke til med innspurten av dette studiet.